Formålet med det delkapitlet her å finne formler for sinus og kosinus til sum av vinkler, så for eksempel sinus til a pluss b og kosinus til a pluss b. Vi skal finne formler for å forenkle de her to uttrykkene. Men vi kommer til å trenge en del formler som vi ikke allerede har vært gjennom, så jeg tenker at vi skal bare ta det sakte og rolig. Vi skal gå gjennom vi skal bare bruke definisjonen av sinus og kosinus til å begynne med, til å bygge noen formler fra bunnen av, og så skal vi bruke det for å føre videre bevis senere. Og det er jo sånn bevisføring generelt fungerer. Du bruker, du viser enkelte resultater, og så bruker du de resultatene til å gjøre videre konklusjoner. Og det er rett og slett det vi skal gjøre. Og i denne videoen her, så skal vi starte med å bare betrakte negative vinkler, og se hva slags formler vi kan få ut av det, bare ved å bruke enhetssirkeldefinisjon av sinus og kosinus. Så la oss bare starte med å lage et vinkelbein, og la oss kalle den vinkelen her for x. Og ved definisjonen av kosinus og sinus for enhetssirkelen, så vil jo den lengden her være kosinus til x, og den lengden her vil være sinus til x. Det kommer jo selvfølgelig rett ut av definisjonen til sinus og kosinus for en rettvinklet trekant, og det her er jo en rettvinklet trekant, der hypotenusen er av lengde 1, fordi sirkelen her er jo enhetssirkelen, som per definisjon har radius 1. Det ville selvfølgelig også funke. Alt det vi gjør, det fungerer for, også hvis du har en hypotenus på 2 eller mer, eller et hvilken som helst positivt reelt tall, egentlig. Men fordi det kan generaliseres, så er 1 som regel veldig mye lettere å jobbe med. Men la oss se for oss at vi fortsetter den linja her nedover, og at vi lager et vinkelbein som krysser det punktet der. Da vil vi jo ha laget en vinkel som er nøyaktig like stor som x, bare i negativ retning, så det vil jo da være minus x. Og det vi kan se med en gang fra de her to vinklene, det er jo at begge har samme kosinusverdi, fordi de går nøyaktig like langt langs den horisontale aksen. Og med det så har vi jo faktisk konkludert at kosinus til en negativ vinkel er lik kosinus til den positive vinkelen av samme størrelse. Og det er et veldig viktig resultat. Det er en formel vi bruker veldig, veldig ofte når vi skal fortsette å føre bevis for flere trigonometriske formler. Hva kan vi si om sinus til de her to vinklene? Hvis vi gjør det her, så ser vi jo at den lengda her er jo da sinus til minus x. På samme måte som at det her er sinus til x. Vel, siden de her to vinklene rett og slett er speilinga av hverandre rundt den horisontale aksen, så er de jo symmetrisk om den horisontale aksen. Og det betyr at de lengdene her er nøyaktig like lang. Den eneste forskjellen mellom dem er jo at den her går i positiv retning, og den her går i negativ retning. Så de er akkurat like store, de har bare motsatt fortegn. Og med det så har vi vist at sinus til minus x er lik minus sinus til minus x. Så sinus til minus x og, sinus til x. Så sinus til minus x og sinus til x er nøyaktig like stor. De har bare motsatt fortegn. Og med det så har vi bevist to veldig, veldig viktige trigonometriske formler. Og dette er rett og slett en smakebit av bevisføring ved hjelp av enhetssirkeldefinisjon av sinus og kosinus. Noen gang så fører vi bevis bare ved å betrakte geometrisk hva det er som skjer med diverse vinkler. Andre gang så bruker vi eksisterende formler som vi har bevist til å gjøre rett og slett utregninger av nye formler. Så det skal vi fortsette med i de neste videoene og se hva vi kan finne.